Da ønsker jeg velkommen til NUG Oslos månedlige medlemsmøte. Og veldig gledelig å se så mange som fant veien hit i dag. Mitt navn Petter Reinholdsen, jeg styremedlem i NUG, og en av de som har arrangert de her møtene. Etter møtet så drar vi og lesker strupen og får oss en matbit. Vi ikke helt sikre på hvor vi drar. Det kommer litt an på hvor mange som blir med, så si fra hvis dere, ja, eller vi tar en opptelling etterpå, så finner vi ut hvor vi drar den. Jeg kommer til å sende ut en liste, og vi kan føre oss på så vi får oversikt over hvor mange som var her, og vi skal ha noen flere folk på e-postlisten vår, så den kommer etter hvert. Når det sagt, så jeg veldig glad for å kunne introdusere Livar fra DeFi her, som skal snakke om åpne data, et tema jeg har prøvd å få noen til å snakke om i lang tid, et tema som ligger meg nært. Helt fra jeg for lenge, lenge siden prøvde å lage et morsomt slektsprogram som skulle vise frem hvordan folk flytta seg gjennom tida på et kart, og oppdaget at kart, nei, det finnes ikke. Eller det finnes jo, men det må du betale masse penger for å ikke få lov til å bruke det til det du vil. Så prosjektet strandet litt der på grunn av mangel på åpne data, og da OpenStreetMap dukket opp, så hevet jeg meg på det, for jeg visste behovet for åpne data kunne åpne opp så mange muligheter og sørge for at så mange nye ting, rett og slett nyskapning og innovasjon, ble mulig. Prosjekter ble plutselig gjennomførbare når man slapp å dra informasjon ut av nesen på det offentlige, men heller kunne få det lastet ned fra internett. Og derfor er det veldig gledelig for meg å vite at vi har noen i det offentlige nå som jobber hardt for å pushe resten av oss i staten, for å si det sånn, til å gi ut de enorme mengden av informasjon som faktisk er tilgjengelig for noen få, slik at vi alle kan få glede av dem. Og derfor, vær så god, Livar. Jo, takk for introduksjonen, Petter. Da, yes, jeg heter Livar Bergheim, som Petter var inne på, jobber i DeFi med åpne data og informasjonsforvaltning. Så, litt forskjellig kommer inn med i dag. Hvis dere har noen korte spørsmål eller kommentarer underveis, så bare kom gjerne med det, og så skal det være tid til spørsmål og diskusjon etterpå, både rett etterpå og under sosiale biten etterpå. Jeg håper mange blir med på det. Så, først et eksempel kom på. Nå så møtte meg nettopp for et par dager siden. Jeg jobber på DeFi i Leikanger, der har vi ikke egen flybuss, og i alle fall ikke egen flytog. Vi har en taxi som kjører innom alle de som skal til flyplassen og plukker den opp. Og siden sist jeg tok den, så har jeg da fått en ny fancy nettjeneste. Så den går inn her da og bestiller, i stedet for å bare bestille tidspunkt, så velger du rett og slett flyavgang. Det henter det rett fra Avinor sine åpne data, og så indikerer du hva flyavgang du skal med, og så får du en sms om når taxien er hos deg. Du slipper det å tenke på hvor lang tid trenger jeg i forveien. Det har taxien kontroll på. Så dette er også et godt eksempel på digitalisering av tjeneste. At du ikke bare setter strøm på det gamle, du får et skjema og fyller ut tidspunkt og adresse, men at du tar det steg videre og gjør det enda mer brukervennlig. Så, litt kjapt det jeg tenkte å dekke i dag. Åpne data, hva er det, hvorfor? Litt, mange av dere kjenner jo til det fra før, men tar jo litt par av det grunnleggende. Så noen eksempel på data og bruken av dem. Litt historikken og hva som skjer på området. Hvordan får tak i data? Og litt om informasjonsforvaltning, som er et beslektet område der det skjer mye i offentlig sektor nå. Og litt sånn hva som skjer videre fremover. Så, en av de i offentlig sektor i Norge som var først ut med åpne data, er Meteorologisk institutt, som i lag med NRK lagde de YR. Og de fikk jo en del PC i begynnelsen, når de begynte med åpne data. Hvorfor gir dere vekk dataene gratis? Hallo, hva er dette for noe? Men de gjorde dataene tilgjengelig samtidig som de laget YR, og det førte ut til en ganske stor øka interesse for meteorologiske data. Og det har blitt brukt til alt mulig,
få bemanningssystem der du kan se hva været de neste par dagene, hva var nyttig når du skal bemanne kiosker ved stranda, kanskje, til små apper som studentlager. Regner det i Bergen? Ja, nei. Så det nei, det regner ikke nå, men det var regn i går. Eller ja, det har regnet 14 dager i strekk. Og grunnlaget for å gjøre det jo så klart at dataene strukturerte. Det maskinlesbare data. Så når vi snakker med ulike personer og organisasjoner om å åpne data, så det en litt begrepsforvirring. En forveksler kanskje åpne data med åpent tilgjengelig data, eller generelt informasjon. At dataene der ligger på nettsiden vår, i PDF. Men generelt det, kan du si det tre ting for at du skal kunne kalle det åpne data. Nemlig at dataene publisert, i motsetning til at du må be om å få det utlevert. Og at dataene maskinlesbare, XML, JSON og så videre. I motsetning til at det bare et digitalt format, som for eksempel PDF. Og til sist at du har en åpen lisens på dataene, som sier at du kan bruke deg fritt så lenge du oppgir kjelder og ikke misleder med dataene, og så sånn helt grunnleggende greie ting. Men sånn at du vet hva vilkår du har å forholde deg til, hvis du skal ta dataen i bruk. At du ikke får en overraskelse etterpå at nei, her var det opphavsrett. Og som del av en åpen lisens innebærer også at du kan bruke det kommersiell verksamhet. Så, jeg viser en liten XML-snutt her i sted, men data jo ikke bare data, som i tabeller, eller noe du kan putte i et Excel-ark. Men det kan også være andre typer data. For eksempel her fra Trondheim kommune, så lar jeg ut en digital 3D-bymodell, så du kan laste ned en svær fil kombinert med både kartdata, foto, lasermålinger og i det hele tatt. Så bør du i Trondheim og skal bygge på garasjen, så kan du laste ned her og skissere opp utbyggingen selv. Eller du kan bare ha litt gøy å putte inn en skyskraper og se hvordan det ser ut i Trondheim. Og dere så jo den USB-stikken i sted. Altså, internett jo ikke bare en USB-stikk der du putter inn filer og flytter rundt på deg. Du har også maskingrensesnitt, API som det heter på godt norsk. Og et eksempel på det Kartverket sine visningstjenester, der du kan hente ut kartfliser. Dette kartet jo satt sammen av masse små fliser, firkanter, som du laster inn fortløpende, alt etter hvor du zoomer inn og hva utsnitt av kartet du ser. Så her eksempel på en liten webapp jeg lagde med Leaflet JS, og et par av kartbakgrunnen du kan bruke for Kartverket. Og så kan du da putte dine egne data opp på toppen av dette her igjen. For eksempel bussholdeplasser. Og Kartverket har også API for å slå opp stadsnamn og adresser og få GPS-koordinater. Så for eksempel har vi nå fått en gateadresse på garen der hjemme i Sogn og Fjorden jeg kommer fra. Hvis du slår opp den gateadressen i Google Maps, så får du ikke treff. Eller det vil si Google Maps gir deg en punkt som to mil unna. Mens hos Kartverket kan du slå opp korrekt informasjon. Så hvorfor skal du dele dataene? Jeg kan jo si at det allerede finansierte samfunnet og tilhører samfunnet skal være tilgjengelig for samfunnet. Men hvorfor skal han ta seg bry og arbeide, bruke skattepenger på å dele ut? Ja, spørsmål. Skal vi se, kanskje du skal ha en mikrofon, eller? Jeg kan snakke. Ja, det er... Bare kort spørsmål om Kartverk og Google Maps. Jeg vet om Google Maps i teorien kunne brukt Kartverket sine data og til sine tjenester, eller er det noen sånne legale ting rundt det? Kunne ikke de egentlig bare hente det som Kartverket vet da, om gården din? Det kunne jeg. Her det jo et helt økosystem. Altså før dette var et åpne data, så var det jo mulig å kjøpe dataene. Og nøyaktig hvordan dette hamner inn i Google Maps, det er ikke jeg helt sikker på, men jeg tror det gjerne flere ledd imellom Kartverket og Google Maps.
data brokers, som jag kallar det, som kombinerar, konverterar, förädlar datorna och så säljer det vidare. Ska ge några exempel på flera olika data brokers senare, men det är jag är spänd på hur lång tid det tar för att få korrekt uppslag i Google Maps för så här sån. Mm. Ja, tack för spörsmålet. Så, varför? Delar gärna in i tre grunder. Ett öppet upplyst demokrati, eller genomsiktighet och insyn i vad offentlig sektor drömmer. Näringsutveckling och värdeskapning, alltså att du kan laga någon förrättning på öppen data. Eller du kan bruka det till att förbättra det du allerede lagar. Och effektivisering och innovation i offentlig sektor. För exempel på tillbaka i gamla dagar, 90-talet, så skulle ju andra i offentlig sektor ha data från meteorologiska institut. Då hade de egna kontakter för datautväxling och sände väl kanske datan i posten på diskett eller något slikt. Nu släpper de mycket tid på kontakter och de andra datan går bara rätt in på meteorologiska institut, sitt API och hämtar det de tränger. Kan de bruka tid på någonting. Det är ju effektivisering som är att göra det en gör fortare. Nu vill kanske göra det bättre och. Ett par exempel på bruka öppna data. Håller de ord hade ju föredrag här hos NUG i vår och är väldigt ja, det har jag och stämmer det. Det var en av de som beklagade väldigt att den inte kunde vara här. Ja. men det är ett väldigt känt exempel som jag drar fram ofta. Och där har jag jobbat kontinuerligt med att få ut data. Här är ett par av tjänsterna, sagt i salen, enhetsmatriser. Roger, ett intressant exempel på i form av att de tar och hämtar ut data och så analyserar de, sätter det in i en sammanhang och allt det arbetet de lägger ned med i att läsa sig upp på partiprogram och ja, få ut någon mening av datorna. Så ett annat exempel på genomsiktighet. Först ett spörsmål. Ja, men det är en aktiv gäng. Likar det. Vad är liksom datan i löftebasen? Är det utsagn eller hur får man det maskinläsbart? Gott spörsmål. Det är ju inte alltid allt som är maskinläsbart. Så du kan kanske svara ändå bara. Ja. Det är sett frivilliga politiskt intresserade människor som går igenom partiprogrammen så snart de är vetat av årsmötet på partiet och så kläpper det upp i små bitar som är det enkelt löfta som kategoriseras och struktureras och lagas en stor ett stort regnark för så vidt med alla löften som står i partiprogrammet. Och så mappas det upp mot tema i stortingsvoteringen och stortingssaker och så kopplas det samman för att se om hur det är och det kategoriseras också i löften som är efterprövbara och löften som är liksom vi löfte och omöjliga att efterpröva och ja. Massa manuellt arbete för att gå igenom text i partiprogrammet. Mm. Jag tror inte de har gått dit. De har kun tagit partiprogrammet som är vetat. Det är nog jobb det. Det ja. Mitt jobb. Nej, så det är, kan man lägga till det. Så håller de ord, har många olika projekt. Så löftedatabasen är ett exempel på att de samlar in och systematiserar datan själv. Men enhetsmatrisen, där brukar det stortinget sitt API hämta in data, ser voteringar, vem är för kast parti och summerar upp hur många gånger SV och FRP har stämt likt eller ulikt. Kommentar till också. De brukar också mycket keyword matching på de utsagnarna som kommer på stortinget för det är alla de vad heter det transcripterna från stortinget ligger ju då ute och är skrevet ut. Då brukar de mycket keyword matching på det. Stortinget är ett gott exempel på en offentlig etat som jobbar jämnt och trött med att göra datan sin tillgänglig. Det är en del år sedan jag öppnade API och det har stadig gjort fler data tillgänglig och förbättrat gränssnittet och dokumentation. Naturligtvis är det en del förspörsel för att hålla det i ord. Så det är väldigt nyttigt att ha goda brukare som kommer med önskar och säger för att ge tillbakemeldingar. Ett annat exempel på lite genomsiktighet i offentlig sektor är från Vägväsendet.
Der var det, jeg har, du sa ikke videoen, men en video om sykler, der noen syklister hadde ja, laget en video med et vegkryss som var farlig. Det var mange ulykker der. Da hadde jeg hentet inn data fra VGS-ene, og visst, her var det mye ulykker. Så de peker jo egentlig på, hei VGS-ene, dere gjør ikke jobben deres. Dette er trafikkfarlig. Så kanskje litt kjipt for VGS-ene, men nyttig tilbakemelding, og det hjelper jo på at folk engasjerer seg. Her et eksempel på noen som har tatt åpen data, laget en helt ny tjeneste, SunCurves heter det. Det er to meteorologer i Bergen som har laget en tjeneste der du kan slå opp på eiendommen din og finne ut hvor mye sol er der, når tid går sola opp og ned. Det kan kanskje være rett å vite hvis du skal kjøpe en eiendom, eller kunne skryte av når du skal selge en eiendom. Så den tar jo da hensyn til hvor det er fjell rundt, sånn at den tar det med i beregningene. Et eksempel på innovasjon og effektivisering av offentlig sektor er fra Senter for IKT-utdanninger på utdanning.no. De har en karakterkalkulator der du som allerede på ungdomsskolen, før du har begynt på videregående, kan begynne å planlegge hva studium og hva emner på videregående du skal ta for å kunne komme inn på visse studier i høyere utdanning på høgskole og universitet. Og det er ikke bare, ja, du får noen alderspoeng og realfagspoeng, og så er du ferdig, men de tar hensyn til læreplaner, hva fag du trenger, og så videre, sånn at du kan på førhånd vite at du har den sammensetningen du trenger. Og hvis ikke du vet det, og bommer, så må du kanskje gå et ekstra år. Og det har jo en god del å si, både for den enkelte, og når dette her blir ganske mange. Og det er mulig fordi de får data ifra utdanningsdirektoratet, som har gjort læreplaner, 13.000 læreplansmål tilgjengelig, ganske systematisk. Så Senter for IKT i utdanning er skrytten og felt av utdanningsdirektoratet, mente det var skikkelig godt forvaltet og drevet dette. Ja, litt historikk. Og enda flere eksempel. Open Data begynte jo med portalen data.norge.no med en katalog over åpne datasett. Det ble lansert i 2011, så jeg har drevet på en stund. Og jeg kom i gang og hadde litt føringer til det offentlige data om at nå må man få ut datene. Og det kom ut en god del data. Og undervegs så møtte jeg på et par problem. Hva om noen misbruker dataene våre, og vi vil jo at den skal oppgi kjelde, og så videre. Og hva vilkår skal vi gjøre? Hvordan skal vi utforme vilkår for bruk? Så da fikk jeg laget norsk lisens for offentlige data, som et verktøy nettopp for å forsere den hindringen. Så lisensen... For brukerne er det jo litt som å sette en kake på lunsjrommet. Du setter frem et skilt sånn, vær så god for syn deg. Du slipper litt sånn å lure hva du kan gjøre med datene. Et annet problem som møtte på var, hvordan skal vi publisere datene? Vi har ikke nok kompetanse, infrastruktur eller stor nok IT-avdeling til å legge ut dette og gjøre det tilgjengelig på god maskinlesbar format og via API. Så da... fikk en laget datahotellet, som er tjeneste der du kan legge inn rekneark eller CSV og få ut JSON, JSONP, XML og så videre, og lettere kunne bruke datene. Ja, er det flere spørsmål eller kommentarer? Jeg lurte på det andre punktet på, eller andre punktet på det, eller andre underpunktet på det andre punktet på den forrige siden. At du ikke bruker dataene på en måte som fremstår som villedende og heller ikke dreier eller uriktig fremstiller dataene, det høres ut som et interessant lisenspunkt å forfølge. Vel, hovedsakelig går det ut på at hvis du endrer dataene, det kan du jo gjøre, så må du sørge for at du oppgir det. Du kan ikke endre et kart, og så sier du at dette er kartet for kartverket. Da må du oppgi at du har endret det etterpå. Det er på en måte det viktigste.
sånn at hvis kartverket oppdager at noen roter med kart, det jo ille, de har vel spesielle lover som gjelder kun for kartverket, at de, ja, det kan gå hardt utover deg. Så kan jeg komme etterpå og si, nå har du gjort feil, du må oppgi kilde korrekt. Det meste det går på. Ja. Ja, det står i lisensen. Hvis du ikke følger lisensen, så mister du retten til å bruke data. Så det skjer jo lite i praksis. Vi hadde vel en case i DeFi, der det var noen som brukte et gammelt datasett, så klistret det DeFi overalt, og bare, oh, dette er for DeFi, det er kvalitet, var liksom tanken. Så vi fikk det til å tone ned det, og sørge for å presisere at det var gamle datasett som ikke lenger var utdatert. Så det håndheves gjerne ved behov, kan du si. Nei, det er jo for datautgiver. Det er jo de som velger å bruke denne lisensen, kan du si, når du legger ut data. Så det er ikke DeFi som driver å legge ut alle disse dataene på Data Norge, det er jo det enkelte datautgiver jeg har tatt. Så, ja. Toppas. Yes, datautellere. Så, litt historikken. Er noen som har sett denne før? Ja. Hype cycle, som blir brukt av noen analysebyråer, liksom. Men passer kanskje litt på åpen data. Det begynte med store forventninger å få ut data, og 1000 blomstre ved blomstre med apper og tjenester. Og du fikk jo, det var jo en god del som skjedde, men gjerne ikke så mye som en forventet. Og det kom litt ned igjen. Og litt av grunnen var jo også når en begynte med åpen data, det har gått gjennom en modningsprosess. I begynnelsen så var det liksom få ut data, kaste dataene vi gjør, og så håper noen tar imot at det ikke er noe spennende. I Norge lagde en lista litt høyere, at du i alle fall skulle legge ut reknarkformat, litt strukturerte data, mens i andre land har du gjerne begynt med å ta PDF-er og sette åpen lisens på deg. Og noen eksempler på appene som har blitt laget opp gjennom året. Norges rute, som har tatt nasjonaldatabasen over alle busser og tog og ferger og fly, og laget et reisesøk der du kan planlegge reisesøk på tvers av fylket. I stedet for at du må søke på buss frem til fylkesgrenser, så går du på en ny side og søker videre. Og en ting, en har jo sett at mange dyktige folk har utlaget apper og tjenester, men som en enkeltutvikler, så er det gjerne fagområder du ikke kjenner så godt til. Forretningsutvikling, hvordan lager du business på dette her? Og markedsføring, hvordan når du ut til folk? Du har gjerne ikke samme kanalene som store aktører og kollektivtrafikkselskaper, for eksempel. Og så er det jo dette å publisere dataene som å få deg brukt etterpå. Det er ikke bare slik at du legger det ut, så blir det tatt i bruk. Sjefen for kartverket sier det fint at å publisere data er ikke det samme som at de blir brukt. En må også ut der og gjøre dataene kjent, ta kontakt med potensielle brukere. Så der begynte jeg nå med Hack4NO, en del kulturetater som startet i 2014, og deretter kartverket og DeFi tok videre nå i 2015 og 2016, og kartverket og Høgskolen i Sørøst-Norge arrangerer nå i år. Er det noen som har tenkt seg dit? Allerede? Noen som skulle ønske dere kunne reise? Et par til. Så for dere som ikke er så kjent med det, så er det hackathon med åpne data, og parallelt et junior-hackathon, der det forboltrer seg i alt mulig fra roboter til Minecraft. Og kartverket har lagt rett til at du kan konvertere kart til Minecraft. Er det noen som kjenner igjen hvor dette er? Så. Yes, ja, bra. Så, Hack4NO, hva har skjedd? Og hva er noen av prosjektene som har blitt laget der? Her er, for i fjor så har vi en liten galleri med rundt 30 prosjekter
som var på Hackfest nå. Her ser dere noen av dem. Øverst opp vinnerne I ulike kategorier. Save My Reindeer og Skjult gikk begge videre til en nordisk finale på slik hackathon, og begge to vann der, de to plassene. Det var jo veldig bra. Skjult er en kulturbasert idé, der du går rundt nesten som geocaching I landskapet, og kan avdekke lokale folketruhistorier. Og planen at du kan ta opp mobilen, så får du augmented reality og kan se troller som slåss I landskapet. Så det har skikkelig store planer. Jeg hørte en presentasjon fra gründeren der I sted. Det veldig, veldig spennende. Interessant å bruke ny teknologi for å ta vare på kulturarven. Og det bruker data fra Riksantikvaren med kulturminner, så jeg kan også putte det inn I kartet. Save My Reindeer bestod av et lag som allerede laget sånne bjeller du setter på sauer for å spore hvor de om noen har forsvunnet. Og tanken her at du har sporing på reinsdyr, og så kan jeg da få varslet om varslet tog dersom det reinsdyr på skinnene. Og samme kveld så da jeg stod for scenen på Hackfest og presenterte ideen, så var 50 reinsdyr påkjørt nord I Norge. Jeg har ikke tatt med de bildene her. Og det har de jobbet videre, men jeg har vel ikke kommet helt I havn med å få det koordinert med de som driver toget. Så, åpen datahistorikk har vi hatt en del etterspørsel. Her jo rundt 2010-ish, så var det jo voldsomt etterspørsel etter Ruter sine data I Oslo. Og der det litt kulturendring. Her ene overskriften, dette gjør ikke Google bedre enn oss. Vi skal ikke levere data til Google Maps, det blir bare rot, dette må vi ha kontroll på selv. Og senere da, sanntidstrafikkdata til alle. Fordi det var mye trykk på det. Mange som engasjerte seg og etterspurte dataene. Og tilsvarende var det med kartverket. Få ut kartdata. Mange som engasjerte seg. Og etter at de kom ut med stort dataslepp I 2013, så har det vært litt stillere. Og det hadde mye å si at folk engasjerte seg der. Jeg snakket med noen av de som tok kontakt med kartverket, og så fikk de alle grunngjevingene for kartverket om at nei, vi kan ikke dele data. Og så plukket de fra hverandre grunngjevingene og diskuterte videre. Og det har jo hatt en innvirkning. Men så siste par år har det vært litt stillere. Da, vi har ikke et sånt stort åpne data-community I Norge som etterspør mye. Mange eksempler, men åpne data blir også brukt veldig mye. Men det ikke alle bruken som synlig. Store selskaper bruker jo data. Vi får noen e-poster på engelsk I og ned for selskap som vil bruke oljedirektoratet sin data om oljefelt og analysere disse. Enhetsregisteret. Det litt over 1 million organisasjonsnummer. Det akkurat over 1 million, så du kan ikke åpne hele filen I Excel lenger, fordi Excel takler bare 1 million rader. Jeg oppdager det når noen journalister klager på at det ikke fann igjen alle kommunene som begynte på Å lenger I datasettet. Så det svært mye trafikk på det, siden det et sentralt register. Og det samme også med infrastrukturen bak e-faktura. Hvis du som bedrift skal finne ut hvor skal jeg sende fakturaen, skal jeg sende den på post eller som e-faktura, så må du slå opp en plass og finne mottakeradressa. Profesjonelle brukere det en del av. Her kjenner dere kanskje igjen litt grafikk, som dere ser hvis dere går inn på eiendommer på finn.no. Da det et separat selskap, mulig å være underselskap, som heter eiendomsprofil, som leverer disse dataene. De bruker en del offentlige datakilder, henter inn hvor nærmeste skole, statistikk om aldersfordeling og
og slikt i området, og så foredler de datene og samler inn data der det ikke er en sentral database for hele Norge. Og sånn at det blir et mellomledd. Ja, litt. Hva tilgjengelig av åpne data i dag? Så jeg listet opp en del av de store åpne datasettene, store databaser, store data. Så det ganske mye som gjort tilgjengelig. Så på DataNorge.no er det vel en, hvis du summerer opp i individuelle datasett, rundt 7000 datasett, og fra 80 verksender. Så vi ligger ganske godt an i Norge, men så klart vi, vi blir ikke fornøyde av den grunn. Det er alltid mer å få åpne opp. Ja. Er det noen deler i stat og kommune som du ser det stort hull i åpne data på? Så ser du liste hverdata, mye sånn transport, kommunikasjon, etc. Men er det liksom noen deler av i det offentlige som du liksom ser det store hull? Var litt nysgjerrig egentlig. Ja. Jeg kjenner ikke på en sånn godt eksempel på stående fot. Det er noen datasett her og der. Kommune er en litt sånn case for seg selv. Jeg kommer litt tilbake til deg. Ja. Vi har en liste over litt forskjellige datasett som vi har fått innspill om sakene, så kan du få se på etterpå. Så det. Yes, litt. Hvordan får tak i åpne data? Du har jo så klart DataNorge. Du kan søke opp datasett der. Så tenkte jeg om å gå litt over lover, regler og føringer. Hva er det som gjelder for offentlig sektor som du kan henvise til hvis du spør om data, og du vet litt hva du kan forvente deg for offentlig sektor. Når det gjelder for offentlig sektor å publisere data, så er det å ha en retningslinje for offentliggjøring eller tilgjengeliggjøring av offentlige data og digitaliseringsrundskrivet. Retningslinjen har vært revidert nå i januar, så det 15 punkt. Jeg skal ikke gå innom alle her nå. Det litt generelle overordnede retningslinjer. De utdyper litt mer hvis du leser hele retningslinjen, så er det litt detaljer under hvert punkt. Og i tillegg til det så har du digitaliseringsrundskriv som gir en del føringer. Jeg sier at den skal gjøre data tilgjengelig, men det mer soft laws, så det heter, og ikke hard laws, som sier at du må. Vi har ikke mulighet til å skrive ut dagbøter til de som ikke publiserer data. Og det et spørsmål om en... Det ikke dermed sagt, det noe vi skulle hatt heller. Digitaliseringsrundskrivet sier at den skal gjøre egne informasjon tilgjengelig i maskinlesbare format, fortrinnsvis API-er, så er det jo litt definisjonsspørsmål, hva egne data? Og når en etablerer nye eller oppgraderer fagsystem eller digitale tjenester, at den nå legger til rette for å kunne hente ut data. Om det blir... Det ikke alle som gjør det, dessverre. Og det litt vanskelig å vite om. Og data som ikke publisert, dette kjenner jo en del av dere til, at du kan be om innsyn. Men den kan også bare ta kontakt. Ofte, eller i en del tilfeller så er det offentlige etater som har, kanskje de har et ferdig API på lager, bare at de har ikke gjort det offentlig enda. Å be om innsyn med bakgrunn i offentlige lover, da har du rett på å få utlevert i et digitalt format, dersom det eksisterer. Selv om det av og til kan hende at på første forsøk at du ikke får det i digitalt format, som eksempelet her fra i fjor, med 6 kilo papir, så fikk han det på en USB-pinne etterpå da. Så her, i foredrag pleier jeg å henvise til Mimes Brønn, for å se litt hvordan andre ber om innsyn, og
nettopp at det mange eksempler på hvordan den går fram og hvordan den følger opp og kommer med høflige tekster der den henviser til lover og sivilombudsmann og hva som satt som praksis. Så, her ikke helt oppdatert, men det noenlunde. Statsforvaltningen med de rundt 15-16 departementer pluss pluss, og de underliggende organene, eller etatene. Og de som faglagt her, det de som har minst en oppføring på Data-Norge nå. Så kan jeg si det en del andre som ikke har kommet så godt i gang med åpne data enda. Og her gjør det poeng at det er viktig med både etterspørsel etter åpne data. Folk spør om åpne data. Og bruken, at en får fram de dømene og eksempler som er. Slik at andre kan se, ja, kanskje vi skal prioritere opp i alle andre oppgavene vi har og gjøre data tilgjengelig. En kunne jo si at en skulle gjort alle data tilgjengelig, men det må jo være litt realistisk at det tar tid, og det blir ikke alltid prioritert oppi de knappe ressursene en har. Og er det ikke etterspørsel da, så blir nok det liggende litt på blokka. Så, informasjonsforvaltning, eller på tvers i offentlig sektor. Snakker kanskje litt om at offentlig sektor skal bli mer datadreven, at den bruker data systematisk til å lage nye tjenester og gjøre på det en gjør. Og skal en lage nye tjenester som er brukervennlige, så må du gjerne samarbeide flere etater, hente data fra andre. For eksempel sånn at du som innbygger skal slippe å oppgi navn og adresse 20 ganger. Og når du skal utveksle data, så er det jo noen utfordringer. For eksempel begrep. Bruker du ulike ord om det samme tingen, eller har det samme ordet ulike meninger? Det er litt viktig å ha kontroll på når du skal bruke data fra andre. Eksempelet her er fra NAV, der de gjorde en intern kartlegging av begrepet samboer, og så litt på hva lovverk og definisjoner. Så, her er dette kan jeg si, kun det NAV har å forholde seg til. Og hva er en samboer? Hva er inntekt? Jeg vet litt at de dataene du har er de du trenger til det formålet du skal bruke det til. Og hva møter du som innbygger? Her er en case. Hvis du skal starte restaurant, så tok en da og kartla hele prosessen fra du finner ut at jeg vil starte restaurant til du serverer første rett i restauranten. Det er involvert til 26 skjema. 11 av dem er på papir. Og det er vel en 15 ulike etater som er involvert i den prosessen. Så ganske massivt. Og der blir jo bedt om å oppgi samme informasjon opp igjen mange ganger. Så her kommer jo da informasjonsforvaltningen inn. Bakgrunnen er jo da kun en gang-prinsippet, eller once only, at du skal oppgi informasjon til det offentlige en gang, og så skal det gjenbrukes. Ja. Og i prosjektet her så har jeg en liten trappetrinsmodell for å forklare litt ulike aktiviteter man kan drive med. Så første ambisjonsnivået har en oversikt over data, og så at dataen er blitt tilgjengeliggjort gjennom tjeneste API, og at til slutt at den da har gjenbruk som hovedregel. Ganske store ambisjoner. Det vil jo naturligvis ta tid. Og samtidig så er det viktig at en langs med ikke venter til en er ferdig med dette her om 10 år, eller hva det er, men også får ut data underveis. Ja. Stort prosjekt. Når det gjelder restaurangerne, her er oppsummeringer. Hvor mange ganger måtte oppgi navn, e-post, mobiltelefon. Så dette er jo ikke akkurat kun en gang.
litt skissa med sammenhengen. Jeg skal ikke gå alt for mye inn på dette her, men skal en få til kun en gang, og skal en få ut åpne data som bra tilrettelagt og god kvalitet, så man har kontroll på dataene sine. Der har en, der man har orden i eget hus, så det heter. Det en egen veileder på det. Og ha et rammeverk for hvordan skal en gjøre dette her. Hvordan skal du lage en oversikt over dataene dine? Hvordan gjør du det? Hvordan beskriver du dataene? Jobber med det? Og så videre. Og enda en felles datakatalog. Slik at hvis du en etat skal lage en ny tjeneste, jeg vet ikke hvor finner jeg dataene trenger, så kan du slå opp det der. Ja. Livssyklusen og ja, det man tenker på når man skal styre på data. Så nå det ikke sånn at jeg skal gå rundt og beskrive alle dataene i offentlig sektor. Det jo en jobb du aldri vil bli ferdig med. Så jeg vil prøve å fokusere litt mer på det som har mest samfunnsnytte øverst, felles register, store register som mange har behov for, deretter gradvis ned til mindre data, som kanskje litt smalere, mer færre som har behov for, og samtidig få ut åpne data. Jeg nevnte felles datakatalog, som et prosjekt med Brønnøysund i spissen, der nå lager en oversikt over ikke bare data som publiserte, men de som finnes i offentlig sektor. Her et par skjermbilder, litt små. Men du kan her se at den har lignende som data Norge enda, en datakatalog. Du får opp beskrivelse og datasett. Så har du et trafikklysmarkering på de som unntatt offentlighet. Sensitive personopplysninger, for eksempel, forretningshemmeligheter, som ikke kan deles med hvem som helst. Eller det kan være begrenset offentlighet. Du må ha en lovheimel for å kunne bruke deg. Ulike etater, NAV, har egne særlover som sier at de kan samle inn disse og disse dataene. Til data som grønne, som offentlige, eller om det ikke publisert, så kan de deles. Når det gjelder åpne data, så dette en nyttig oversikt til å finne ut hva data eksisterer, og hva data kan du finne ut data som aktuelt for å spørre om og få utlevert. Kanskje det data som markert som gult, begrenset offentlighet, men hvis du ser nærmere på det, så finner en kanskje ut at disse kan egentlig grønn, men det har blitt markert feil. Litt par ting som skjer fremover. Data Norge og felles datakatalog. Kjem tilbake til det. Blant oppgavene de fjerde når det gjelder åpne data, er å bistå fem sektorer. Og, jeg tror jeg husker alle noe. Geodata, forskning og utdanning, transport, kultur og offentlige utgifter. Der skal med de enkelte departementene i spissen en lage egne strategier for å gjøre dataene tilgjengelig. Så det ligger ute for de som er interessert i å kikke mer på det. Jeg nevner jo Data Norge ennå. Det er flere dataportaler, og jeg tipper vi kommer til å se flere også, enten det er lokale for en by eller et region, eller for en enkelt verksend. Smarte byer er veldig inn. Mye snakk om det for tiden. Veldig mye. Jeg var på Smartby-konferanse i Stavanger nylig med over 4000 deltakerne. Jeg satt to stykker inn i en egen boks og oversatte live til kinesisk fra en kinesisk delegasjon. Det er et veldig, veldig bredt område. Og en ting som flere nevnte der, det er at en by er ikke en marknad. Det er ikke sånn at en by legger ut et datasett, og så lager folk masse tjenester. Det er for liten marknad til å bygge noe på. Så tanken er da at du gjør de samme dataene tilgjengelig for flere byer, og i samme dataformat. Slik at du kan ta en app eller tjeneste, og bare plugge den inn i en ny by, endre adressa til API-er. Og vegen å gå dit er jo ikke helt lett. Du må bli enig om felles dataformat.
ikke om det skal være XML eller JSON, men hvordan XML skal utformes, eller JSON, og hvordan API skal være. Og da skjer det en del med flere smartbynettverk. Men det blir spennende å se hvordan dette her, ja, hvor fort dette her går, og hva en får til. Internet of Things kommer også til å bli mer av, særlig i sammenheng med smarte byer. For eksempel i Oslo har det boret ned sånne her sylindere på parkeringsplassene med sensorer som kan fortelle om en parkeringsplass er ledig eller ikke. Og disse her sylinderne har batteri som varer i 6-10 år. Og det er data som kommer til å bli tilgjengelig. I hvert fall etter hvert. Om de gjør det tilgjengelig med en gang, sånn ideelt sett, det kan være noen ting. Det kommer kanskje litt igjen på etterspørselen. Ruter jobber også med å gire opp bussene til å ha nye sanntidssystem som leverer posisjon og passasjertelling nærmest hvert sekund. Og du har mange andre sensorer som kommer til å være en del av smarte byer. Så det åpne API må ikke forveksles med åpne data. Det er ikke synonymt. Det er kanskje et overlapp. Et åpent API kan være et eksempel på det som Telenor kommer nylig, at du kan bruke deres tjenester. I det tilfellet må du jo betale. Men du har også åpnet API på for eksempel Facebook og Twitter. Du kan ikke gjøre hva som helst du vil med dataene, men du kan få tilgang til dine egne data ved å autentisere deg. På samme måten kommer du til å få flere åpne API der for eksempel som en nå finansnæringen får i samarbeid med Skatteetaten, at du kan søke om et lån hos en bank, og så i den prosessen gir du samtykke til at banken får lov til å hente skatteopplysninger fra Skatteetaten. I stedet for at du som innbygger skal være brevdue og flytte informasjon manuelt. Og, ja. Og en mer datadreven offentlig sektor. En ting er å publisere data, så er det også en annen ting å bruke data. Offentlig sektor kan bli bedre på å både bruke data, egne data, og også data fra hverandre, fra ulike data. Så, portaler. Nå er det sånn, jeg har sagt flere ganger, skal du finne åpne data, gå inn på DataNorge. Det er litt mer komplisert enn som så. Du har også GeoNorge, som er kartverk og andre som samarbeider med. Så er det geodata du vil se, så bør du gå inn der også. Vil du se data fra andre land også, så har du den europeiske dataportal. Datakatalogen på DataNorge.no og GeoNorge blir haustet inn der, den blir importert der, så du finner igjen de datasetter der inne. Og i tillegg har du de lokale portalene. Her er Stavanger kommune sin portal. Det er også en annen interessant sak når det gjelder data for smarte byer og kommuner, er at Stavanger ikke bare legger ut sin data, men de har tatt en regional rolle. De drar med seg kommunene som ligger rundt deg, inviterer deg til å bruke deres plattform til å legge ut datasett, slik at du får litt større miljø. Slik gjør det i Danmark, 5-6 byer som har ansvar for hver sin del av Danmark, og drar med kommunene rundt, engasjerer deg og deler sin data. Så i tillegg har også Statens Vegvesen en lignende dataportal som er i beta. Adressen til Eurodata, hva var det? Det er vel European Data Portal. Skal vi se, jeg mener jeg har det på sliden. Ja, ja. Litt for lite lærer. europeandataportal.eu. Så jeg skal legge ut sliden etterpå. Det skal være lenker på så å si alt. Så, dette blir en del portaler til sammen, men som jeg nevnte, det blir jo haustet inn til hverandre, så den nye felles datakatalogen hauster jo inn fra alle de andre. Den infrastrukturen har ikke vi på
DataNorge nå i dag. Det litt fordi en ser hva skal gjøre med DataNorge nå videre. Og da ser vi litt på, skal en slå sammen felles datakatalog og DataNorge? For det å ha liste, ha flere portaler for offentlige data, spørs om det vits. Da det kanskje bedre å ha det felles. Men det noe vi jobber med. Så, det avsnitt, så heter bli med, følg med. På DataNorge nå, så har du også, i tillegg til en katalog over datasett, så har du også et lite register med apper og tjenester som bruker åpne data. Det noe litt forskjellig her, og vi skulle gjerne hatt flere av eksempler vi kjenner til inn der. Men det en del gode eksempler, og oppfordringen til dere at hvis dere har laget noe med åpne data, stort eller smått, i produksjon eller beta eller alfa, registrere det der. Det er selvbetjent løsning, så du bare går inn og registrerer. Eller hvis du vet om noen andre eksempel. For det er viktig å få fram det gode eksempler, så flere ser at her det verdt å gjøre dataen tilgjengelig. Så hvis du lurer på hva ikke har lyst til å sjekke DataNorge ennå daglig, så har vi noen RSS-feeds, så du kan få med siste datasett, siste app og tjenester og aktuelt poster. Og Åpne Data Community, jeg sa vel at vi ikke har noe sånn kjempeaktivt i Norge. Vi har et par fora på nettet. Et par Facebook-grupper har Open Data Bergen, som i praksis er en slags Open Data Norge. Og Nordic Open Data Ecosystem, for de som interessert og vet litt hva skjer ellers i Norden. Det to meetup-grupper. Og noe så ganske nytt nå, det Open Knowledge Foundation. På sitt diskusjonsforum så det en lokal undergruppe, som blant annet folk fra Vegvesenet har tatt initiativ til at vi får på plass. Så da har du jo en... Facebook litt fint og tilgjengelig, men det jo pluss å ha et fora der du ikke må ha en Facebook-konto. Eller vil blande det med alt annet på Facebooken din. Så kan jeg låne mikrofonen. Den andre. Da, helt til sist. Tenkte jeg skulle vise dere en... Da, takk. Video. Det var da reklamevideoen for HackFanno fra Norges vassdrags- og energidirektorat, NVE, som er lagt ut på Facebook. Jeg kan anbefale dere å gå inn på HackFanno sin Facebook-side. Der ligger det sånne videoer fra mange andre etater også. Det er vel rundt 15 etater som er til stede på HackFanno og kan tipse om å forklare deres data til hackathoner. Og ellers en interessert i åpne data, så jo HackFanno en veldig god møteplass også til å treffe andre som inne i det fagområdet. Så, ja, da jeg kommer til vegs ende på selve presentasjonen. Og jeg spent å høre for dere hva tenker dere om åpne data, kommentarer og spørsmål. Vær så god. Jeg tenker litt på åpen data er kjempefint. Men hvis sakslisten og protokollene som blir ført i de forskjellige etatene og kommunene ser helt forskjellig ut, hvordan kan vi da digitalisere dem? Altså,
noen må begynne å standardisere og sette noen standarder for sånn skal det føres før man kanskje lager et API og åpner opp. Vil du si at vi lager API først og så sier til kommunen at de skal standardisere, eller hvordan vil du angrepe den situasjonen da? Ja, man må liksom se på hvert enkelt case når man skal åpne. Det forskjeller. Det høres ut som legger til premiss at man skal ha en nasjonal løsning for det da. Og det jo... Det flere måter å angripe det på. Du kan for eksempel definere et dataformat og si nå må vi støtte dette her. Og da trenger du i det tilfellet antageligvis å få det inn hos leverandørene til ulike systemer og løsninger hos kommuner. Eller du kan ha en nasjonal løsning der kommunene må legge inn dataene, og så blir det tilgjengelig derfor. Jeg tenkte på for eksempel høringsnotater. Jeg vet ikke hvor mange høringsnotater du har sett, men dem burde jo egentlig være ganske standardisert, men dem ser jo helt forskjellig ut fra Bærum og Oslo kommune. Ja, jeg kjenner ikke området godt nok. Jeg vet et direktorat lagde en løsning for å gjennomføre høringer med systematisere det. For det vil jo gjøre tilgjengelig høringssvar på nettet etterpå. Det var en løsning som de tilbyr til andre å ta i bruk. Men jeg tror ikke datadeling og API åpent var en del av det. Men kanskje det skulle vært det. Jeg har ikke svart nok på spørsmålet ditt. Litt. Vi kan kanskje diskutere etterpå også, naturligvis. Ja. Ja. Jeg vet ikke helt hvor godt opplest du er på nye EU-regler, men 2018 ser ut til å bli et veldig spennende år. EPSD2, GDPR, Digital Single Market og e-privacy-direktivet ligger alle på trappene. Og jeg mistenker at hver på sin måte så kommer de til å påvirke hvordan man får tilgang på data, hvordan man kan bruke data. Jeg tror det kommer til å påvirke det, men jeg klarer ikke helt å se rekkevidden av det. Er det noe du har gjort deg noen tanker om? Ikke så mye tanker om det. Jeg lurte på om det kommer spørsmål om GDPR. Jeg tok det litt med vilje, ikke mer, for jeg ikke synes jeg har god nok kontroll på det til å svare og si nøyaktig hva det vil ha å si for offentlig sektor. Liten bit jeg kan nevne var at i dag var det fagarena for informasjonsforvaltning der temaet var testdata. Du skal teste løsninger. Og der er jo GDPR relevant at du ikke uten videre kan bruke produksjonsdata til testing. Så. Du har tenkt noe på Digital Single Market? Nei, jeg ikke helt sikker på hva du sikter til, men det altså åpne data og flyte data. Spesielt på, det er kanskje ikke så relevant for de som legger det ut, men den måten man vil kunne bruke det med brukertjenester, hvis man går inn for opplastingsfiltre som man nå snakker om, så vil jo disse veldig store datamengdene man for eksempel har i kartdata kunne være gjenstand for content filtering, hvilket jeg ikke helt klarer å se hvordan som gjennomføres i content filtering. Ja. Hvilket jeg ikke helt klarer å se hvordan skal gjennomføres i praksis. Ja, det er ikke jeg godt nok kjent med. Nei. Jeg lurer litt på hva din stilling er, hva du gjør fra dag til dag, hva dine oppgaver er og sånn, ja. Jo, min stilling jobber som rådgiver. Så programmering er ikke en del av jobben, selv om det er fagbakgrunnen min. Jeg tar meg av en del av pådriverarbeidet. DeFi har litt flere forskjellige roller. Jeg nevnte jo disse fem sektorene, der han jobber og skriver langt dokument med liksom status og prøver å kartlegge, for eksempel. Til å gi råd til departementet om for eksempel disse retningslinjene som kom nå. Det er noen kollegaer av meg som jobber mye med. Og vi jobber også internasjonalt og representerer Norge og deltar i en del fora der. Så pådriverarbeidet kan det være å reise rundt og holde foredrag, slik som dette her, det gjør jeg. Også holde et øye med DataNorge.no, en selvbetjeningsløsning. Så av og til blir det registrert datasett eller apper som kanskje skulle vært filtret ut bedre, eller apper som ikke bruker åpne data,
De fjerner vi igjen. Og ja, poste litt nyhender og oppdatere informasjon. Og svare på e-poster. Jeg får en del henvendelser. Hvor finner dette datasettet? Her er det problem med datasett. Og så driver på med datahotellet. For eksempel har han nylig lagt ut en del datasett for NAV, som legger ut liste over stillingsutlysninger, helt tilbake til 2002. Så på ett av årene så var det 150 000 rader, så det mye statistikk. Spennende å ta tak i. De skal også legge ut stillingsutlysningstekster. Så interessant å se på. Så det tar litt tid å forberede datasettet og få det ut på datahotellet. Og så i tillegg, ja, jeg har ganske mange forskjellige oppgaver. Si. Jeg lurer litt på hvor mange i, på en måte, rundt de fjell som jobber med det, og har de noen sånne visjoner for hva som på en måte 2017 eller 2018, hva som på en måte er de store målene for åpen data i Norge? Godt spørsmål. Ja. Da, nå nevnte jeg jo både åpenmøte her og informasjonsforvaltning, så vi sier gjerne fagområde, men det henger jo mye ihop, som jeg var inne på. Så vi er vel fire stykk som jobber med åpen data, men samtidig er jo kollegene opptatt med arbeidet rundt rammeverk for informasjonsforvaltning, felles datakatalog, og så nevnte jo disse portalene vi snakket i lag og utvekslet datasett. Der har Difjord fått vedtatt at dette er standard for formatet for å utveksle en sånn datakatalog. Så vi har litt sånn beslektet ting vi jobber med, så det er ikke helt fire personer fulle som jobber med det. Og det med omstilling i Difi, neste veke så er jeg i en ny avdeling og ny seksjon, så jeg vet ikke helt nøyaktig hvordan det blir. Jeg kommer til å fortsette en del, men ting kommer til å bli annerledes, og jeg har en del andre prosjekter som en driver med. Så ja, litt rundt svar, men det, ja, det gjenspegler også litt virkeligheter. Så er det et spørsmål fra IRC. Hva er dine tanker og ditt forhold til fri programvare, og hvilket operativsystem bruker du? Og hva operativsystem? Ja, det var spørsmålet. Ja. Jobb-PC-en, Windows, ellers godt fornøyd med å bruke en Mac der du har litt egner seg litt bedre for programmering på siden. Fri programvare, det ja. Altså, var det meg personlig, eller om Difi har noen tanker på det? Det er ditt forhold til fri programvare i praksis. Ja, det blir meg personlig. Jeg synes jo det er flott. Så klart, og personlig er jeg jo litt spent på hvordan det går videre i offentlig sektor. Greien å dele kode og prosjekt åpent. Det er mange som gjør det, men så er det også greie andre etater, andre kommuner og byer å ta imot og sette opp og den får tatt ut verdien av det. Ja. Så en fin, jeg tror det var TEDx eller noe sånt, med Tim Berners-Lee som startet webrevolusjonen. Jeg lurer litt på om du kan si litt om situasjonen globalt den siste tiden? Open data brer om seg, eller ikke? Ja. Si globalt. Hvor skal jeg begynne med det? Det er jo litt, jeg var inne på hype-cyclen, at det går gjennom en modningsprosess. At en ser at okay, det hjelper ikke bare å hive ut masse pdf-er, vi trenger å strukturere dataene, tilrettelegge, vi må få samme format for flere plasser. Og det er ikke sånn at det kommer masse nyttige apper som alle tar i bruk. Så en går over til litt mer modent bruk. En ser prøver å jobbe i lag med andre til å lage tjenester basert på dataene. Og jeg tror en kommer til å se mer av at offentlig sektor er ute og inviterer andre inn til å hjelpe deg å løse problem. At du ikke bare setter ut en anskaffelse, vi skal ha dette ferdig spesifisert ned til minste detalj, men du sier, her er vi et problem. Vi vet ikke helt hvordan vi skal løse det. Kan andre komme inn og hjelpe?
Og hvis du vil se litt hvordan er utviklingen, hva ser en på, så kan jeg anbefale å se på de internasjonale rangeringene. Det er også en ting jeg jobber en del med i Difi, å svare på spørreundersøkelser. Jeg er lange som et vondt år av og til, og jeg skal ha svært store mengder og detaljerte spørsmål. Det er altså OECD, Global Data, Open Data Index, der Norge kom ut, hoppet opp til femteplass nå i vår, Open Data Barometer, og muligens noen flere, men det er de store. Og de tar for seg både, finnes dette datasettet i dette landet, ja, nei, til litt sånn detaljerte spørsmål om hva er impact på transparency, eller business, eller social, og en del detaljerte spørsmål. Så det er mye å lese seg opp på deg. Ja. Men jeg tror dere har en lite utfordring med en del etater som henger litt etter. Forrige uke så fikk jeg en henvendelse fra tolletaten som ikke skjønte orgnummeret til et firma og som måtte be om personnummer. Så jeg tror at en del etater henger litt etter. Mm. Ja, det er den skriftlige av vedkommende, og jeg sendte den som klage til tolldirektøren. Ja. Når de ikke skjønte orgnummer for et firma, og ba om personnummer. Ja, det var en saksbehandler det var jeg i kontakt med. Ja. Ja. Det er jo da, hva si, digitalisering av offentlig sektor, og du toucher inn på et område nettopp med kompetanse. Ikke bare om det er nok IT-avdeling og nok fagfolk til å eksponere de dataene du har strukturert, men også hele organisasjonen. Og der er det mye potensial å gå på. Så ja, en vil nok stadig høre om sånne, flere sånne eksempel. Ja. Jeg vil gjerne fortsette med punktet du snakket om tidligere med å dele og kanskje gjenbruke kode offentlig. I USA så var det en av de virkelig gode tingene Obama gjorde, var blant annet å samle et sånt felles kodeteam da, som det federale og lokale delstaten i USA kunne gjenbruke kode for alt fra nettsider til spørreundersøkelser og hvordan prøve å sette, ser DeFi på noe slikt, altså et internett offentlig team som kunne samle og gjenbruke kode internt i de offentlige samt data, og er det noe man ser også på som en måte å snakke om innspill, og la det offentlige gi innspill på hvordan vi skal bygge, altså de offentlige tjenestene? Det siste spørsmålet jeg litt usikker på, men når det gjelder et sånt team, så vet jeg ikke om noen sånne planer, men det dukker gjerne opp når vi hører eksempel på hva en gjør på si, IKT og digitalisering, offentlig forvaltning i andre land. Og Storbritannia har jo også sånne team, GDS, og det der, jeg husker ikke helt hva det heter i farta, men som på en måte tar og bygger ut nye tjenester for ulike sektorer, og reise litt fra etat til etat, og ja, jobbe. Så ikke noen planer, så vidt jeg vet om. Det kan jo nevnes at det finnes jo frivillige organisasjoner som har gjort tilsvarende ting. Code for America, for eksempel, det er jo et frivillig initiativ som har satt sammen en liten gjeng som har, kan jeg si, stilt seg til rådighet for offentlig forvaltning som ønsker å få koder inn for å hjelpe dem. Og da trådt til å lage løsninger og hoppe videre til neste prosjekt. Mm. Så det synes jeg hadde vært morsomt hvis for eksempel Nuge eller noen andre klarte å tromme ihop og sørge for at det blir kontakt mellom de som ønsker hjelp og de som ønsker å hjelpe. Litt sånn som han har sagt Røde Kors bare på de siden. Ja. Det er veldig spennende å få mer av. Jeg bare for å oppfølge på det der, men problemstillingen som jeg burde vært litt tydeligere på var at i dag virker det som politisk at det er et konsensus om at alle disse problemene her skal settes ut, konkurranseutsettes. At det offentlige stort sett ikke skal utvikle sin egen kode. Altså, er det noen diskusjon i det hele tatt om å ha et, ikke nødvendigvis et team som gjør dette felles, men er problemstillingen diskutert i DeFi at det hadde vært ideelt å ha sine egne utviklere, ikke bare i tjenester som NAV og andre avdelinger, fordi altså, du ser jo forskjellen på noen av de tjenestene som det offentlige får når de får det fra konsulentfirma.
Så det ikke konsistent, det ikke nødvendigvis gjenbrukbart. Det ikke nødvendigvis det mest effektive for skattebetalerne. Nei, en litt bredt sak som var det for så vidt. Men hvis du tenker på et slags team som, sier om det skulle være DeFi eller noen andre som går rundt og bygger opp en ny tjeneste hos andre etater, så har ikke jeg hørt det blitt nevnt. Men når det gjelder hvordan kan en lage løsninger på andre måter, så har et av fagområdene DeFi har ansvar for er anskaffelser. Der jobber jeg med nok sett leverandørprogrammet med innovative anskaffelser. Nettopp at du i stand for å komme med en kravspekk og så levere ut den, og så er du låst til den, så definerer du i større grad hva problemet er, og har egne diskusjonsmøter med flere leverandører for å få innspill til hva er det du skal lyse ut på anbord. Hva er det en bør lage? Nettopp for å dra nytte av kompetansen. For kanskje konsulenter som var inne og lager noe, men det kan hende de har vært litt bundet til rammene som har blitt sett gjerne for tidlig i prosjektet med det en skulle lage. Så det blir snakket om å skje ting, særlig på anskaffelsesområdet, som en annen avdeling enn der jeg er. En litt annen ting til spørsmålet her tidligere, hva er det jeg gjør dag til dag? Så det er også litt sånn datajakt, så å si, der kontakter etater og hører, vi vet dere har dette registret eller databasen, eller vi har kanskje til og med fått noen henvendelser, og hører om de har planer om å gjøre det tilgjengelig, og ber deg om å gjøre det, spør om de kan gjøre det, og det er ganske nyttig å snakke med deg. Ofte har de et par innvendinger, bare nei, tenk om noen misbruker deg, eller dette er litt skummelt. Og det er jo reelle innvendinger som må adressere, og ofte så kan vi jo fortelle at bare bruk en av standardlisensene, de dekker disse tingene. Men da kan vi ha datan tilgjengelig. Så gjør en del av det, men begrenser kapasitet til dette her, så det får ikke rekt så mye som gjerne skulle gjort. Og dette er jo nok så andre kan gjøre også, og ta kontakt og bare spørre. Så følge det opp litt igjen. Jeg bare synes det var litt morsomt det du nevnte der. Det var en venn av meg som har drøpt noen innsynsbegjæringer, og så fikk han en maskinlesbar versjon. Han fikk ikke en maskinlesbar versjon, han fikk et utprint av et Excel-ark med 32 000 ark av en kommune. Skal ikke nevne hvilken. Så da var de litt negative, og så måtte han slenge noen offentlige lover mot dem. Men etter hva jeg vet, så står dere for statens standardavtaler for smidig systemutvikling. Ja, det er en del av det DeFi driver med. Ja. Og i de avtalene så har jeg to spørsmål. Det første spørsmålet er, legger deres vekt på åpen kode og åpen utvikling der? Nå tenker jeg ikke på i forhold til systemkonsulentene, altså konsulenter kan godt være hvem som helst, men legger dere vekt på at det som utvikles er ikke for eksempel .NET, men heller Python. Og så spørsmål to er, i avtalene jobber dere for å få inn API-støtte, slik at det igjen ikke at det bare er en avtale som sier sånn og sånn, men at du faktisk sier det programmet som utvikles i et åpent kodeverk skal alltid ha et interface. En god spørsmål. Jeg kjenner ikke godt nok til det smidige avtalene. Det er vel under anskaffelse, så det med det. Ja. Det du sier med å legge til rette for API når du har kontakter, er jo en veldig god idé. Det er noe som gjerne skulle fulgt opp med, men ikke, det er en av de tingene på blokka som jeg ikke har fått fulgt opp, hvis jeg jobber med åpen data i hvert fall. For det er jo klart, nevnte jo det med digitaliseringsrundskriv tidligere, når du etablerer eller oppgraderer system, skal du legge et rett fordeling. Og der er jo for mange som ikke gjør det. Og det er jo ikke bare på åpne data, det har negative konsekvenser. Det har jo negative konsekvenser for deg selv. Og nylig en liten kort bloggpost fra deg som er nye digitale tjenester i Oslo kommune, som nevner det at en ikke har nok av API. Så når jeg skal lage nye digitale tjenester, så sliter jeg med at dataene er plassert inne i siloer som har litt for tjukke murer. Og det gjør arbeidet vanskeligere og tyngre, tregere.
Så, men til det siste, jeg vet ikke helt, men mulig jeg kan sjekke opp for deg om det er, skjer noe da som jeg ikke er godt nok kjent med. Men jeg har nevnt det. Det er noe tilsvarende til en del DeFi-kollegaer til dere i hvert fall. Mm. Jeg har litt sånn oppfølgingsspørsmål til en av de første spørsmålene som handlet om standardisering av formater versus API, om dere skal standardisere først eller ikke. Det er litt sånn generell erfaring fra deling av data, selv om det ikke er snakk om åpne data nødvendigvis, er jo det at ja, det er fint med standarder, men der kommer jo alltid edge cases, og det koster liksom en del hvis det er mye vanskelig data, og så videre da. Så det kan bli sånn, kan vanskelig å være fleksibel samtidig som du har lyst til å lage standard, ikke sant? Det er sånn evig balanse. Men i sted så nevnte du noen brokers. Kunne du sagt noe mer om det, eller er det sånn, er det greit om en etat liksom sier, nei, okay, vi har dette formatet, vi gidder ikke å standardisere det, men vi kan åpne et API, og så kan noen hjelpe oss med å konvertere det. Er det liksom, er det noen ulike taktikker rundt det her? Fordi kanskje det koster veldig mye da, fordi det er et eller annet legacy-system som, som er utviklet av en eller annen konsulentbedrift som vi ikke klarer å maintaine lenger. Kanskje det er billigere å bare sende inn til datahotell eller hva enn skal være, og så konvertere det der. Er det liksom, er sånn interessert i å høre? Ja, det er jo litt, toucher litt inn på spørsmålet, hvor mye jobb skal offentlig sektor legge ned i å publisere data og gjøre det tilgjengelige. Og da er det, prøver jeg gjerne å gjøre det litt etter behov, hvor ser du verdien av det? Det vil jo være en dårlig ressursbruk å legge masse tid ned i å tilrettelegge data, og du aner ikke om noen vil bruke det, eller sitte klar til å ta imot. Da kunne du kanskje utvikle tjenesten selv i stedet for. Satt litt på spissen da. Så for eksempel kartverket gir jo en del data tilgjengelig enn kartdata, og det er gjerne rådata som de har det. Og da har du muligheten til å velge hva du vil gjøre med deg. Du må kanskje bearbeide litt for å lage det til en app i en del tilfeller. Men du har muligheten. Og så er det jo kanskje kartverket legger seg litt i selen og konverterer til et andre format. En har dette SOSI-formatet, som er så å si, kun i Norge. En litt utfordring. Vi har måttet slitt litt når vi skal rapportere på internasjonale rankinger og forklare at det er et åpent format. Det er ikke sånn, selv om det ikke er så utbredt utenfor Norge. Men er det mye etterspørsel og mye bruk, så på sikt finner jeg kanskje ut at ja, vi skal legge til rette på andre format. Men jeg begynner gjerne med å gjøre tilgjengelige dataene har, og så får du tilbakemelding fra brukerne som datautgiver, og så ser hvor du tar det videre. Men all tilrettelegging er kanskje ikke offentlig sektor sin oppgave. Nettopp at du har andre som transformerer dataene ved behov, eller du får data brokers som legger til rette for at dataene blir brukt til andre formål enn det som offentlige har selv. De har igjen samlet sammen dataen til oppgaver de skal gjøre. Men hvis noen skal bruke dataen til noe helt annet, så er det jo litt begrenset hvor mye ressurser offentlig sektor skal bruke på tilrettelegge for det, hvis de ikke har noe interesse i det direkte. Ja. Håper det er svart litt på. Ja. Jeg tror vi skal bare prøve å avslutte der. Jeg har et lite spørsmål på slutten her. Først en liten historie fra før Holiday Ord. 2 år før Stortinget kom med sitt API, så drev jo vi i NUG og laget litt sånn stortingsstruktur samtidig med Holiday Ord startet opp, og det som var litt interessant der var jo at de ga jo ut stemmeinformasjonen sin som innskannet papir på PDF-format. Du vet, PDF, plassen der data går for å dø. Og jeg prøvde jo å få de til å gi det ut på litt maskinlesbart format, men det visste seg å være i praksis umulig av organisasjonsmessige årsaker. Fordi de hadde en OS2-maskin som sto i et hjørne i stortingssalen og samlet stemmer. Der var det en tekniker som tuslet bort og skrev ut et ark som var resultatet av avstemningen og ga den over til arkivet for arkivering. Og så kunne man be om innsyn hos arkivet, men de hadde altså ikke data. De hadde et papirbit. Og det eneste de kunne gjøre med den var selvfølgelig å skanne den og sende den ut som et bilde. Og så da, litt frem og tilbake, fikk jeg snakke med han fyren som opererte den OS2-maskinen i et hjørne, og vi prøvde litt forskjellig, og hva som kunne hentes ut der, og hva som var praktisk å jobbe videre med.
Og de hadde selvfølgelig litt teite tekstformater, men det var mulig å jobbe videre med det. Men det var jo helt umulig for dem å reorganisere seg sånn at det var mulig å få ut i datafilen. Han kom jo ikke til å ta den jobben for hver votering i all fremtid, så de måtte jo da omstrukturere hele måten Stortinget jobbet på før det var mulig å lage et API. Og da lurer jeg på, hvor mye av jobben din med å få data ut av det offentlige er å be dem omstrukturere organisasjonen sin for å gjøre det mulig? Det er heller få av de eksempler, men det er jo tilfeller da en møter på at disse dataene finnes ikke strukturert format. Og har jo også fått høre historier om noen rekneskapstall som fantes visst nok digitalt, så blir det eksportert til bildefil, TIFF, som da blir tilgjengelig for andre. Så finnes det andre der ute som sitter og tar bildefilene og så puncher inn taler, så de har det digitalt igjen. Så jeg vet ikke om det har avsluttet med dette her nå, men det er en del forskjellig som skjer. Og det er jo nyttig med eksterne brukere som kommer og gir innspill og spør om ting som kanskje hjelper deg som etat å bli mer digital. Og det ser noen henvende seg til etat også, at det er litt kompetanse. Hva er åpne data? Jeg har prøvd et par ganger som i DIFI-sammenheng og som privatperson har spurt om å få en dump av en database eller noe sånt. Det er ikke alltid de forstår spørsmålet. Så det er sånn. Ja. Mm.